Lettere trening. Det har vært en uke med bra sparring og tunge økter. Og mot slutten av ukene så letter vi litt på intensiteten. Og så skal Håkon hvile litt I helgen. Og så det på igjen neste uke. Håkon I veldig god form. Og på sitt beste så han sylskarp. Og der, han kan slå hvem som helst når han på sitt beste. Så det gjelder å klare å få forberedt Håkon på en måte hvor han klarer å prestere på sitt toppnivå. Og der kan han slå hvem som helst. Altså, det jo I bunn og grunn en individuell sport. Men man jo avhengig av å ha gode folk rundt seg for å få fram det beste I seg selv og ha en god progresjon underveis. Og at man hele tiden pusher hverandre. Og vi har hatt det tidligere hvor det har vært flere som har hatt kamper boka, og altså forholdsvis like datoer. Og det hjelper på motivasjonen, for da kommer folk gradvis bedre form og blir skarpere. Og det gjør sånn at man selv også må ha full fokus. Og jeg tror det bidrar veldig til at man kan prestere bedre. Mm. At det flere som har oppkjøring samtidig. Ja. Og det en spesiell stemning på gymmet da. Okay, da sitter vi på Laundromat, skal spise litt mat etter dagens første trening. I dag kjørte vi litt striking, litt spesifikt innenfor kampen min. Etter det så skal jeg kjøre litt, og så skal vi dra ned til Angie, som sponsrer meg med det proteinet. Jeg føler meg bra. Ja. Kroppen sliten, selvsagt. På grunn av all trening og sånt. Men ellers så føler jeg meg veldig bra. Lord. Hei, takk for at dere åpnet oss. Hei, hallo. Vi kom akkurat. Vi har lukket øreinteressen. Hvordan kommer det gå? Jeg har kommentert matchene til motstanderen til Håkon flere ganger og sett alle sammen. Og jeg synes han langt unna nivået til Håkon. Jeg tror I mine øyne så det få veier til seier for Khalid, mens Håkon har alle måter å slå Khalid på. Så det blir en desfett match. Gleder meg. Etter hva jeg har sett hvordan Håkon nå, og formen og alt mulig, så kan jeg fort se for meg at det blir en reprise av det vi fikk se I Sverige. Det hadde vært helt sjukt.